En stor ære å få være den første kvinnen med et religiøst hodeplagg i hele Arbeiderpartiets historie som nå skal stå på landsmøtets talerstol og holde innlegg. Jeg vil benytte anledningen til å påpeke at jeg setter veldig stor pris på at jeg ikke er forbudt her inne, og håper at jeg kan få lov til å stå her neste gang også. Kjære landsmøte, jeg vil fortelle om Anna. Hun er sykepleier og har jobbet i en 40% stilling i flere år. De vaktene hun får, de må hun ta. Hun har to barn hun gjerne skulle tilbrakt mer tid med. Hverdagen den skulle vært mer forutsigbar, og den skulle vært tryggere. Og ikke minst så skulle Anna ønske at stillingsbrøken hennes hadde tilsvart det hun faktisk jobber. Anna, hun jobber i realiteten 100%, men egentlig så har hun en... Nei, Anna, hun jobber i realiteten 100%, men 60% av disse er totalt uforutsigbare. Det innebærer at hun har vanskeligheter med å kjøre barna til fotballtreninger, at hun ikke har mulighet til å delta like aktivt i skolehverdagen til barna sine, at hun ikke kan ta opp lån fordi hun må forholde seg til en stillingsbrøk som i realiteten ikke tilsvarer hvor mye hun faktisk jobber. Landsmøte, Anna er ikke alene. Det er 70 000 andre mennesker som deler samme skjebne som henne. Jens, hvorfor skal man ikke ta vare på disse hendene, og hvordan skal man få flere hender? Det skjer ikke når hverdagen er utrygg, og når hverdagen er uforutsigbar. Ifølge KS er det behov for 41 000 helsefagarbeidere og nærmere 13 000 sykepleiere de neste 20 årene. Skal man oppfordre folk til å søke på disse utdanningene og regne med at de får en 20% stilling? Det er ikke veien å gå. Derfor er det viktig å lovfeste retten til heltid. For det første, vi er alle enige om at fortrinnsretten i dag ikke fungerer godt nok. Arbeidsgivers vetorett i arbeidsmiljøloven paragraf 14-3, den må fjernes. For det andre, i en omstillingsprosess så trengs det penger. Vi må stille opp med midlene til kampen for lovfestet rett i heltid. La oss kjøre på med en heltidsmilliard. For det tredje, vi må generelt bli tydeligere. I punkt 3, om styrket rett til lovbestemt reell stillingsprosent, sier man at vi kan sette en tidsgrense på 4 år. Ærlig talt, landsmøte, dette er for svagt. Skal Anna vente i 4 år på å få den stillingsprosenten hun faktisk jobber? Her må vi si 1 år. Til høsten så skal Anna og de 69 999 andre som jobber ufrivillig deltid stemme ved valget. La Anna få lov til å stemme på en arbeidsgiver hun faktisk fortjener. For deltid, det kan være en mulighet, men heltid, det skal være en rettighet. Tusen takk.